De kommer det väl fram. Ja, kom igen då. Ingen klass. Men lite ja. Har du alltid varit sån? Har du alltid, ja, så har du sikkert varit. Fan. Ja, du startar alltid med den där basic. Det här är ju faktiskt när CSGO mötte mig. Bare jævlig high resolution. Ja, det ser mer ut som det fra Far Cry. Jeg ser ikke om Malitio-mappen. Den heter Malitio. Jeg skjønner ikke hva de her tingene gjør. Jeg bruker pen. Elegant ut med forskjellige abilities. Og så lager du en class som du vil knytte duden din. Ok. Å nei, vi er tre scrims nå. Stakkars. Team Deathmatch. Gud, nei, det er med to folk som er litt ganske høy level. Dette legger så mye mindre til meg, hva faen? Ellers har vi det jeg har skrudd av i Chrome. We're winning this. Fight. Nei, jeg blir skjøttet med. Satan. Det er ikke fire ringer. Fitte. Du, jeg tror jeg sniper snart. Jeg tenker. De sniper oss. Jeg er redd. Jeg har fått ut. Hvordan? Ja. Spiller som mulig, ass. Jeg vet ikke hvordan jeg skal løse det. Det føles ganske mye. Du, jeg kjemper, ass. Nei, slutt! Jeg suger, ass. Jeg vil ha en scope. Hvorfor har jeg ikke scope? Hvorfor får jeg disadvantage? Fordi at jeg ikke spiller. Gå inn. Hvorfor er det launcher? Hva faen er det? Hva faen er det? Åh, skjønner man. Vi skader mylen. Det er vel one kill. Skader ikke nok. Ja, det er ikke one kill. Det er alt hvor det er one kill. Hvorfor har jeg ikke sånn kommando? Enemy CUAV established above. Our tag deploy beacon has been destroyed. Det er kavera jo, hva faen. Så facepainten blir kavera på det. Kill. Er det folk igjen? Jeg får galt med meg, hva? Ja. Åh, se hva han du, altså. Du kreier folk igjen? Åh, de er så gøy. Oi. Du var litt for lett, da. Du, jeg vurderer at jeg bytter til snipen etter vi hører det. Vil du ikke spise snipen? Jeg skjønner ikke. Går vi bare gjøre det. Ok, jeg vet. Hæ? Hvordan døde den? Nei, ikke skyte med mens jeg blir skjøtt. Nei! Spiller jeg begynner å være så lett, eller? Det er alt annet lett nå, altså. Jeg takker chopper, what the fuck? Au! Jeg takker chopper. Skal alle sammen bygge? Au! Det er jo helt umulig uten scope, da! Kjemper den, hva sånn? Jeg får ikke se hva den er, eller? Det er sånn at du går i døren og drar på. Jaha, jeg synes det er UAV, ass. Ah, nå er jeg later nå. Hæ? Hæ? Kan han hele mens jeg skyter den? Han fikk tilbake liv. Hæ? Du bruker X for å heal. Jeg vet ikke, men han healet mens jeg helper å skyte den. Så midt i den fighten så bare fikk jeg masse liv. Jeg blir slaktet, altså. Jeg skjønner ikke hvorfor han er. De er litt sånn rar spes på hjørnet. Kom igjen.
Du, det har noen som er jævlig skjønt. Er det kode? Ja! Hva er skjøttingen fra nå, jo? Jeg skjønner ikke hvor han er. Jeg har ikke møtt den menneske. Jeg får ikke til heal-knappen, den er så vanskelig passert. Og quickscope, jeg fortsetter å digge den. Det visst. Bare sniper min ikke one-shot den da. Det er chopperen, ja. Hvorfor går den ikke med? Hvorfor igjen for deg? Faktisk. Kanskje du må legge den? Level up. Det er det ikke vi da. Vi lever opp. Det var eneste uten negativ kode. Du, det her var meget svett, ass. Livet, gidder ikke å se på det. Livet, back up. Please, jeg vil være med. Please. Se, det var sånn rett, sikkert ikke han. Blin, trås, drong. Hva er det? Han har livet. Livet, sikkert opp igjen, jeg vil ikke se. Han livet, men han tok ikke med oss. Han livet, faen. Støkker. Jeg holder på livet. Livet er med oss, han er et spørsmål. Nei. Skal jeg bare live matche? For han livet før at du hviler. Eller vi føler sånn. Nei, når jeg trykker på livet, så er livet av oss. Jeg trykker på livet. Kan jeg få la class nå? Jeg gidder ikke. Nei, takk. I don't want to play this actually class, this fucking retarded. Ok, vi må prøve å search and destroy den til da. Nei! Time to get fly. Jeg skal prøve å campe og snipe, ass. Det står hva vi har spilt. Folk har spilt det drit mitt, de har allerede sin drit, altså prestige. Ja, det har gått sånn 4-5 måneder. Det er ikke så rart det. Drit mange prestige, liksom. Oi, det er professionals. Jeg har spilt denne to i sånn flere år. Og så kom jeg til sånn 3D prestige, og så ble det hacket til 20. Åh, det er en shit lobby! Yes! De, alle sammen var sånn, oh, if we can win this fight now, those guys are probably worse than everyone. Oh my god, jeg lover deg, det kommer til å komme sånn, alle de siste, han kommer til å bli sånn helt skutt. Shit, ass, det weapon jeg vil gå på. Jeg må bare bruke den første jeg ser. Hva, Black Markets? Ja, det er ikke sånn. Det er gøy. Åh, jeg har fått Reflex Sight. På hva? På gunmen. Fuck, pistol da. Jeg har fått Grip. Jeg har reflex side og grip på hovedgrunnen min, altså. Det er faktisk sykt. Der kommer folkene, ja. Altså, livet, må du si, ja. Ja, de vil vel sikkert ikke spille mot serien typesen her. Gutta, han som er anime. Han er innbilde! Kiss! Prestige 8. Kissen vil han mest! Jeg må ha det. Kissen driver meg som er rann i min. Å, det er nu... Nei, hva er det bare? Spilte på Search and Destroy, du kuker meg. Please, ikke bare ha en Prestige 8 pimpelaget. Please. Prensen, nei. Jeg skal stå og snipe, ass. Sniper, camper, sniper. Er det noen av klassen her som har... Trovy knife? About fucking time. Jeg er litt forvirret over klasen her. Du er Seraph. Se, vi har jo Monica på laget. Hei, Monica, hei. Ja, jeg tror hun er på laget.
Er sikker på? Search and destroy. Jeg ligner ikke sånn, ja. Protect the defenders. Jeg skal opp med sniperen. Hold det engelig, hold det engelig, hold det engelig. Fikk en ut. Er den hoppende? Den bak oss! Han hoppende til taket. Han ser ut. Man gjør svett da! Tre kills allerede. Fyren, jeg spiller med en spake. Og kaffe. Innen vårene, det er flere... Det er blod, ass! Hva fitte faen? Kalte meg nettopp The Weakest Link? Tror jeg bare bruker en av sine... Hva, det prøvde Kim? Played around. Play after round. Search and destroy. Welcome to search and destroy. Clear the objective. Charges acquired. Du, jeg skal ta samme rute som han, ass. Da prøver vi det. Oi, ja, der er han, ja. Dude. Hypers. Agents. KIA. Sniper. Charges dropped. Hva faen, Viggo? Time, ja. Åh, fy faen. Hva faen er det? Det er han der mange fikk av søren blitt. Search and destroy. You're not paid to fail. Get back in the game. You're not get paid for fail. Get back in the game. Nei, jeg synes jeg er veldig til det første fint. Hva så jævlig oppe, ei. Kjør på gutten. Han har jo opp skills. Defend the objective. Holy lag. Jeg sunker meg, sunker så lagt. Hvis jeg springer spåner meg så for tid. You fucking slow, sier jeg bare. Den går B. Tom. Vet du... Jeg drept noen. Sim. Level 3 våpen. A bonus to whoever frags their last man. Du, jeg tror du må bare bruke... Det er fyr. Bare en duri, da. Å, det er bra, men. Det er Oliver. Jeg hittet han, veldig mye. Hva var det nå? Yes! Du fikk bonuspeng. Keep up the pressure. Break him down. Jeg har hørt K-pop. Det er ikke så ille, eller? Play of Trump. Jeg er bra! Jeg er bra! Best kill. Det er meg. Men hæ? Innskyld meg. Scout down. Nydelig, tror jeg. Oi, det er meg han, ja. Vi har en hel dude med det, liksom. Horslig tart. Du, det her i den her er vanskeligst, ass. Enemy scout down. Go B. A bonus to whoever frags their last man. Bonus to some frag last. Evro? You think bonus? Our reputation's built on victory. Jeez. On fire, us. Det bare viser sånn et ting på saken. Crash kill. Oh. Crash kill. What a play, dude. Jeg er sikker for det er langt enough. Jeg skal ta samme rute som Pro-Anger. Hostile lightning strike targeting active. Enemy lightning strike inbound. Hostile core camp is a fucking cities. Get on your own. Bring this home. Ow! Jeg ble sjokket av en bil. The mission's not over. Go again. Fitt. Ok, jeg tar samme rute som Pro. Ja, den er der. Større den hjørner til den. Der er bilen, da. Hva er det der for da? Unnskyld meg. Stønn, leder til folk å stønne dem. Det er jo drittstykt, da. Han må ikke engang syre den selv. Den går jo... Hæ, han blir følget den. Det der er pølse, da. Jeg nekter det.
Nekte tror jeg det der, ja. We got the bomb. Bro, rev. Greggy. Sensor going live. What? I missed in my, Det er du, ja. Vi har da. Hva er det klart? Han er verst å oppsette i UAV. Hæ? Hvis du er inntil hverandre, så dør du instantlig med åpner. Jeg tror det er kun for å kille streak åpen. Zoom, da. Hva er det for åpen er der? Kille streak åpen. Bomb carrier down. Down. Reckon I'm feeling buyer's remorse. Nei, tapt. Nå, fitte. Hæ? Alle sammen i immersion, ikke se på deg. Mange lager, ja. Han skjøyte ikke meg. Jeg ble død, for det var 18 menn. Ja. Vi skal faen ikke lyve meg. Da kan du bli med. Nei, det kan du ikke. Jeg skal bli. Ok. Hva er det for noen pølse? Jeg blir med. Hva da? Jeg skal slåss med dem hvis du blir slåss med tråd. Jeg kan lyve hvis du blir en bror. Nei, det er ikke det. Jeg er ikke noe god akkurat nå. Sier til personen som sender snaps av Google-en. Det du svarer for sent. Office. Noen som sa. Office. Åh, jeg får ikke. Kan vi gi sånn sær slutt av å fucking se tisme? Ikke slutt av å ha tisme over. Da må jeg gå til psykolog, og det gidder jeg ikke. Du må ikke. Hvilken skal du spille? Hæ? Vil du spille til? Hva skal du spille? Hva er det som skal spille nå? Hvem er det som er i lobby? Jeg planer å spille. Herman play. Vi kan ikke play som er for høy rank. Jævlig. Shit, ass. Det er tosses. Jeg har konkurranser. Vent, kan man være 6-mann-party nå på Battle Royale? Jeg tror det går opp til 4, jeg synes ikke. Ikke, for det står 1 av 6. Men det kan være Team Deathmatch. Det kan være Team Deathmatch. Nei, det her er 1 av 4. Spiller du COD, Brian? Fordi dere er 5, hva faen vil du si at jeg skal si? Hvorfor spilte du tidligere på dagen? For det er bra. Hæ? Mordig. Når det er ingen spilt, liksom? Det var jo liksom 4 andre inn. Nei. Snakket om da vi var... Når jeg joinet. Når vi var 6 stykker. Ja, da var jeg 5, da var 4 stykker. Da var Trond og jeg... Hvem skal spille? Kanskje jeg spiller da? Jeg gidder ikke at Trond skal være ensom, altså. Nå ser jeg på Stenske i desember. Blir jeg blackout igjen? Ja, sorry, jeg sa ikke for det. Skal jeg komme på det? Ja, sure. Plane, kom til meg, så spiller vi i Zombies. Yes. Kom med keys. Kom nå. Hvor zombies er jeg? Black Ops 4. Jeg har ikke prøvd det selv, jeg vet ikke, jeg har ikke peil på hvordan det ser ut. Det er sikkert sånn high-tech zombies, ikke det? Det vet jeg helt sikkert. Den blir gul, ja nå. Blir det gul? Perfection med gul. Trond? Nei, jeg kan se på posisjonen jeg tror jeg vil campe på. Jeg vet ikke hva som er på posisjonen du kan se på. Prøv å finne meg. Too late. Blackout! Åja, snakket om noe som skjedde på skjermen. Det er litt råd å skute meg. Hender meg, kan du huske? Hvor da? LZ is a free fire zone. In dark. Skal jeg få plass til å lobe noe kris i stedet. We're established on station. You may drop one ready. Nå blir det gode. Jeg vil lay meg. Hvor du var? Jeg har fått en trømme. Jeg skal passe til noe kris i stedet.
si at jeg bare kampet den i plassen. Fikk du ikke til å spille Blackout bra i stedet? Kanskje? Tom ble drept til noen som kom ut til stormen som hørte til det. Tar du ikke sømme med damage? Hæ? Sa det her til meg? Hæ? Snakk tydelig, gutt. Bare roende, bare ta halv tempo. Nå jobber du overclock mode, Jesus freezer mode. Moli er mann. Jeg sjekket, jeg hører ikke det. Hvorfor du ikke stikker over på alternativet over? Kan du forklare meg hvorfor vanlig blackouts funker helt perfekt med meg, men blackout-legge? Office er det min yndlings... Sikkert mye. Du er hem... Felt en tåre. Det er sånn biler. Det var fordi jeg tok ikke øyendroppa. Ja, ikke. Her er en B-F-4. Du ikke har mål, eller? Nei. Solid 5 game blue streak. Hæ? Det er så sykt. Hvorfor går vi ikke å lage oss? Ikke trøtt. Jeg mener at du er trøtt. Åh. Jeg vil få ta 3, ja. Hvor skjer det den 14. Det er en kille av rompullet mitt. Det var vondt, liksom. Jeg følte meg jævlig opp i hele dag, altså. To games. Beskytte, Mats? Nei, jeg synes det var opp. Slutt! Det er fire... Det er folk på vinneren. You fucking can't. Hvor stort er mapp i forhold til... ...dere ting? Who knows, really? Det blir så gærlig over, ass. Da håper jeg. Jeg synes jeg det. Du kan ikke en fyr lenger. Du står ned for opp. Kan du kjøre, så kan jeg ta skytingen. Fordi at jeg legger litt for mye til å kjøre. Vi tenker kjøre. Du vil ikke kjøre. Bilen kjører kul da. Jeg beskytter Mats. Jeg burde kjøre. Ja, det er bare sniper. Jeg tror det ikke er. Jeg vet ikke da. Jeg treffet den, men ikke. Det blir office. Sorry, jeg trenger å ta på meg til land, for jeg kan faktisk se en dritt. Litt det. Jeg tror ikke det kan bli office, ass. Jeg tok en god. Det blir uansett opp. Han på do. Office er den mappen som alltid blir, hvis den først og fremst kan bli. Nei. God. De healer bare oppe. Nei. Trons! Hvem er? Jeg har det ikke, så. Hvem skytter bakfra? Tron! Tron! Fitte. Det er folk bakom seg, satellittgra. Please stop på setet, please stop på setet, please stop på setet. Jeg var lignet liten. Yeah, boy! Fikk du... Det var en flipper der. Vi kalt kvart til helvete, så gjør vi Evelinde. Vi er plass her, let's go. Eller Silly Circle Strut. Hva er det for noe? Go Keys. Som biler. Kom og spill litt i Prime Hater. Hvor har du på så høy liv, jeg vet at du gjør det. Jeg får kjær, Hjelp, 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 hjelp! Det er to gutter. Oi, han er helt noe upassende. Hvorfor blir det ikke automatisk? Det er ikke bra.
Ja, du det? Noen ens, så er det ikke bakken. Han gjorde det, sant? Jeg føler det, jeg føler at det er rett og slett. Det er bare insta-killen. Killen da, for å være skjøtt. Du drept han. Han trigger bakken, da. Hvor er du skjøtt? Holy. Han da? Han! Jeg drept han nesten før jeg skjøtt, da. Ok, jeg kan solo her på starten, så kan alle dere gå B. Jeg kan stå heaven, og så rotter vi hvis jeg ser den. Ja, men faen, det er gul. Tusen. Tre andre plants er ganske sterkt inn på B, ok? Eller noe AFK? Der, fortsatt sånn. Ingen der, ingen der. Bli med på skien og prøve. Prøv. Jeg kommer selv. Det ble det bra. Skal vi gå til egen Discord? Sure. Jo, bli med på Discord. Kino. Sikkert. Hvordan bytte jeg til? Amigoen min inn og sa. Ja, hva var du bygd på en ting? Hvordan bytte jeg til? Kan jeg gjøre det? Jeg vet til å oppleve Easy Clap. Easy Clap. Der da. Nei, Bring Party. Sånn. Jeg hører ikke Learn More, fikk det. Og så fikk jeg ikke rett å komme inn, så jeg må trykke på igjen. Irriterende. Vi har en utrustning, Atmos. Yikes. Hva? Special offer available laboratory. Det var det føler at det bare ikke skal være som det skal være. You do not have the required DLC maps in this playlist. Choose from this one probably. Kan vi velge noen av mapsen? Det er sånn større enn 20.000 ting her. What the fuck? What? Det er masse forskjellige... Ok, ok. Så kan velge difficulty. Det er Rush Classic. Jeg tror det er Classic. Ok, det her er Black Ops Pass Required. Så her er Survival Mode. Det er tre maps da. Det er tre maps vi kan bruke. Kan vi ikke gå på... Online? Eller vil vi ikke? Jeg vil ikke. Vent, kan vi lage class? Hvordan kan vi lage class? Unnskyld meg. Det var perk på den forrige også, tror jeg. Jeg vet det var perk, men ikke class da. Ja, det er perk. Det er class. Fikk det da, fikk det. Let's just start. Du må redde. Jeg har kjent å bli berserker-type. Lik som dere vil ha brukt. Det skal være Tempest-klerik. Bruce-line. Det er Tempest. Hva er det vi venter på? Du redder opp. Ja. Ne-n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 e. Se, der er pistolen i nesen hennes. Mm? Pistolen var nesennes. Voyage of Despair! Skjer du deg? Et importante. En som din har fisk på hodet. Kanskje den er half-fish? What's unseen can't be unseen. Han har halvt Nemo. Nå trenger jeg ikke brilla.
I don't need glasses, glasses, glasses. I don't need glasses, glasses, glasses. Du burde ikke spille CS. En etterhvis fortsatt trip. Kjenner til meg ikke. Nei, det ser ikke sånn ut. Oi. Knappen der. Damn it, damn it, damn it! Everyone okay? Nothing bitten off? Snakker jeg til deg? Good lord! Did everyone else see what just happened? Wait, it may just be my so-called senses deceiving me. I'll be okay in a minute. Oi. Åh, men nei. Håper ikke sant. Just imagine what I could have done with a fork! Det er masse sånne her... sånne rare ting som står på skjermen som jeg gjør det. Hang on! Iceberg! We just collided with a bloody great iceberg! Så går vi det. Could everyone just shut their yaps and concentrate on securing the area? I was told I could trust you. Can you please show me that my father wasn't entirely full of shit? Hvilken vei vil du gå? Ja, nå skal vi finne den. Yikes. Her, boksen er på det ting som står på skjermen her. Keys, det er så masse folk, ja. How many times do you have to die? That's rhetorical. Don't come back just to answer. Har du mistet liv? Tror man tar det samme permanent. Jeg tror du kan heal det, så kan du gjøre det på vanlig mål. Instakill. They keep coming, crawling out of every damn corner. We need to figure out a plan before we're all shredded. Vi kommer her, her, eller opp her. Og Kiss, jeg skal kjømme stamina, pass. Vi kan gå her også. This is better than nothing. Not much, but slightly. Stay down, or I'll kill you again. Jeg tror ikke vi skal være her enda vi må kjøpes. Går du opp ned? Eller opp ned? Hvordan vei skal vi kjøpes videre? Og gå den opp mot venstre og høyre eller ned. Du blir sammen. Du gjør det du blir. Det er ikke kjent tur. Oi, jeg hadde granat. Fitt. Kom, jeg er opp ned. Opp, til venstre. Åh! Åh, du åpner aldri begge veien, hvis du... Thanks. Ok. Det er sånn Thompson-aktig grunn der. Som kjøpt. Her var alle sammen til. Jeg kjøper videre en til dør her. Jeg kjøper den videre. Sure. Nei, jeg skjønner ikke hvor den siste er. Der. Double points. Oi. It's not just me, is it? Thompson, no, that's nice. No, I hear it. Oh! Yes, the scepter of Ra feels ready to use. Is this in another map? I feel like I've played with another. Some ish. For a remaster. Noen plasser man må ha sånn art for å fikse. Det er sånn. Look what you've done to my knife! I'm going to have to clean that! By this point, we should be relaxing in our cabins with the artifact safely stowed away. Instead, we're fighting unnatural monsters aboard a sinking ship. Her kommer kjøpet. Jeg kjøpte. Æsj, er det du sikker på? Det er sånn artefekt du gjør, altså. Det er dobbelt points. Åh, det er sånn savior. Nei. Don't worry. I don't plan on letting this burn a hole in my pocket. Hva er det du gjør da? Den er åpne. Her? Nei. Det var en våpen her, altså. Nice. Ja, det er skjønt. Det er ganske bra. Hvis du skal samle penger.
Oi, vi kan gå tilbake her. That's solid stone. Even magic's gonna struggle with that. Jeg føler meg støkk her. Det er ganske kjekt på posisjonen, ja. Good news, skin scabs. I'll be going hand to hand pretty damn soon. Oi, jeg drakk en drakk. Jeg drakk en drekke. Really the... Oi, fikk. Feels like the chakram's good to go. Kaboom! Jeg brukte en ability, jeg vet ikke om du vet hvordan man gjør det. Jeg bare gjorde det randomly, men det går an. 4, 5 og 6, sant? Ja, det gjør jeg. Jeg bare gjorde ting. Jeg drakk en drikke, jeg vet ikke. Jeg vet ikke hvor videre jeg egentlig er. Oi! Jeg kan ikke gå en... Vent da. Unnskyld meg, what? Oh fuck, jeg må kjøpe meg ammo før jeg starter oss. Hva? Ok, æsj. Etter du startet, så skal du... Jeg kjøper en video, kjøper den, så... Jeg vet ikke hva neste var, men jeg har sett det. Det er ingenting. Det er du. Fint, kjøp noe bra med, så... Bare bruker noe, da. Kan jeg hoppe ned? Jeg har vastet meg. Jeg kan gå opp her. Only so I can avoid the indignity of dying. Yeah, come. Spontaneous combustion. I tell you, ghoul chemistry could win me a Nobel Prize if I live through this. Oh shit, det blir så fel våpen. Jeg ser fast. All these freaks sure burns through ammunition. Jeg brukte en sånn spesiell idé. Jeg brukte en ulke mitt. Today I'll make an exception. Jeg har en boomerang. Du ser på Q eller sånt, så får du en boomerang. Jeg bytter feil våpen. Talk to me, Shaw. In the chaos, when everything started changing, you looked like you'd seen it all before. Ja, sure. I think I saw somebody. Once, long ago in Cambodia. I was hitting the, you know what, quite hard, so I kind of thought I was just hallucinating. Det, vi går videre. Keys, det er så tight i corners. I'm gonna need more ammo. Jeg går videre. Jeg må bare sjekke hva som er... Jeg skjønner ikke det er artefaktøren. Oi. Oi, hva faen er det? På tuppen av båten, men det er skikkelig. Jeg aktiverte en sentil app. Dette er skjer jo i detalje. Jeg gjorde noe skummelt. Jeg tikket på E for noe jeg ikke vet det. Oi. What? Unnskyld meg, hva gjorde du? Oi. Keys i banen er så skummel. Jeg skjønner faktisk ikke hva skjer. Den er så jævlig mindfucken, den er så stor. Jeg har ikke pilen på hvor det er, liksom. Jeg vet ikke hvor du er. Jeg er AK forresten. Du er AK. Jeg er skøft, ass! Det er så jævlig tight i corner som mange. Oh, så de er elektrik nå. Noen stakker dekken mot oss. Oh my lord. Er du oppe eller ned? Jeg står for en bror. Oi! Oi! Jeg hører det. Oi! Det var en elektrisk... Det var en elektrisk...
Jeg gikk gjennom en random dør før jeg hørte gjennom verket. Det er en electrician zombie der. Ser du bak der, bak der, bak der? Jeg kan ikke, jeg har ikke ammo. Jeg har faktisk ikke ammo. Følg etter meg, jeg kan ta det med til nå. Fire's usually pretty okay. Thorough. Guess it's just me and my gloves now. I know, I know. Ah, grå. Come back when you can cough up more cash. Jeg var litt grå. Jeg bytte opp masse penger på døra. Fordi at jeg bare skjønte ikke bære. Hvis vi kommer tilbake til starten, så kan vi åpne nye døra. Resten er stegers, tror jeg. Jeg gjorde en rituale her. Og så akkurat. Oi. Kan jeg få lov? Ja. Jeg trenger en knife. Insta-kill. Knives out, fellas. It's cutting time. Oi. Jeg trenger egentlig å få en par zombier, så jeg kan få det til å baie. Det svinger sakte, man. I suppose if the walls can give me guns, makes sense they can also give me bullets. Jeg husker ikke hvor jeg kjøpte single her. Her var det. Vet du hvor veien det spawner seg? Nei. There, you see? That's what I feel like when I eat a curry! Åh, oh, fuck off. Fuck off, fuck off, fuck off, fuck off. Keep breathing. That's left me a bit lightheaded. Well, vil du dog points? Double points! Oi, gikk. Brytte etter en brukar, tror jeg. Ja. Ah. Jeg hadde ikke det så stål uansett, så var det. Didn't think I'd ever be this desperate for a fully loaded gun! Hvis vi går tilbake til spawn, så får vi stamina på. Eller får du stamina. Now what? I can buy guns from walls. That's a totally normal thing that happens. It's a sequence. We must complete it. Oh, du er ikke ferdig med ting, da? Oi. Jeg sa uff. Oi, du død? Blir det annet, ja. Plass granater og sånn. Here comes Mr. Hot and Bothered again. Ooh, that's a dreadful smell. I should probably stand further back. Oh fuck, det er så fyr, da! Chakram's hungry! Jeg blir død. Ja, det er litt for mange folk her. Sånn, det er mye kjent. Å, det er en gutten der, da. Han der fyren, tenkte du. The last thing this ship needs is a fire. Au. Ouch. Det var en stor kiste, synes du da. Har vi tjukket noe sånt? Double points! Jeg håper virkelig at kapten kunne sende en beskjed! Selv om han sendte en SOS, rescue won't reach us in time. Hæ? We're on our own, so be useful. And if you can't be useful, go for a swim. Whoa! Hva er det? Whoa! Hva skjer? Hva er det? Jeg teleporterer med avfangsige av våpen. We ain't doing the damn foxtrot.
Jeg er på andre siden av båten. Hvor er du da? Jeg trykker på... ...dritten. Kick! Jeg køkt! Jeg gikk opp til det du var, men jeg kan ikke gjøre det. Det er fast shell som koster den endelig. Hvor er du da? Jeg kan ikke. Jeg har maks ammo her, så jeg vil svømme. Nei, men jeg har brukt opp den kuen da. Du må begynne å bli kuen når du sitter dårlig til å bli den. Det er en stor kuse. Det er en stor kis. Fuck han. Åh, du kunne hoppe ned et hull på starten. What? What? Jeg hoppet ned i. Han er på kastes fireball til meg. Jævlig drittunge. Jeg satt fast i en trapp, det var jeg. Død du? Nei, jeg satt fast i en trapp. Så, vi har fått enemies, og en means to destroy them. Enemies? Her er Big Boy, ja. I recognize that smell. Paint stripper? Her er Big Boy for det. Isn't this shit corrosive? Men hva er det? Du? Og han kan kaste granater samtidig som skyt. Help! Hva masse tår den? Du svinger med en shovel, men du vet. Det er en fucking shovel. Bonuspoints! Scarlet! If I'm honest, I could really do with some of my medicine. Det er mer forvirrende, men det er lett, da. If you're looking to take something off, I'm sure these creatures would be more than happy to relieve you of a limb or two. Either that, or I will. Straighten up and... Oi, enda van. Hæ? Enda van. Maybe if I take a really deep breath... Au. I might be able to find a really spell somewhere down there. Kiss, det her er køkt, ass. Det her er køkt, det her er faktisk køkt. Ok, det er vannet, jeg bare sakte skrevet ut. Yikes. Oi, enda en big boy. Man kan bare dø fire ganger. Hæ? Det kjenner som man kan bare dø fire ganger. Jeg dør bare, hvis det er gjort. Hva er det? Hva faen? Those ghouls sure can hit hard. Hadde ikke du kuen din? Det er sånn ultimate. Litt tidligere, ja. Tidligere. Jeg burde bare spørre med Q, jeg har fullt drept alle sammen da, hvis jeg hadde Q'en. Men jeg hadde den ikke, så jeg var sånn, ja. Well, I'm fax. I guess I'm dead. Er gutten sier for hedge, da. Det var ikke så ille. Nei, det var jævlig forvirret vi gjennom hele greia, men... Har du spilt mer vanlige ting enda? Har du spilt sverkfisk? Hva er vanlige ting? Vil du spilt en deathmatch eller noe? Blackbird eller... Blackbird, men en blackout eller mer en blackbird? Blackout. Vi kan spille... Hva vil du ha? Du kan spille blackout, bare den... Jeg skjønner ikke helt hvorfor det legger til meg. Jeg er litt usikker på om det er faktisk blackout som bare... For ingen sier mening, for det her ligger ikke 100%. Det er jo større da. Jeg tror blackout skal være vanskelig å skjøre. Seriøs? Du har en svær map og...
shit som skjer. Nei, men det er en såpass stor forskjell. At det kan ikke bare være det. Jeg vet ikke. Det er liksom... Det går liksom fra å kjøre helt ok til å faktisk bare konstant bare er helt bullshit. Det er frame sånn som du lager? Hæ? Frame rate? Jeg tror det. Det virker sånn. Vi lander helt sånn. Training time's over. Go to work. Bitt i firing range. We're cleared to drop. Hook up, bail on your go. Hva sa du? Bitt i firing range, lilla. Hva er firing range, lilla? Vi går i landet der da. Sitter du. Oi, det er en dårlig land. Får jeg trykk på deg? Oi, du går dritlønn, Kis. Følg med. Ja, jeg fikk ikke lov til å trykke på. Squadmates are down. It's all on you. Potential collapse detected. Advise relocation to indicated safe zone. Lag er faktisk helt ubegriplig. We want the game. Feels good, man. Clap.
Hallo? Hei. Hei. Ja. Vil du spille Blackout, eller vil du spille? Hva er det morsomt da? Jeg har lyst til å spille Blackout, men jeg får spørre jeg som bygget meg. Jeg tror det er kul, en can. Prøv å fikse det. Du ser det cancer. Jeg kan søke det opp. Noen andre har funnet noe annet. Hva If you love Black Ops 4, whether it's Blackout or standard multiplayer, there's one thing you know for sure, lag kills. In a game needing fast reactions and solid aim, a bad connection is the difference between winning and losing. So, what can you do about it? Well, the number one reason you lag in Black Ops 4 is because of the server you play on. The further it is from your home, the laggier it will be. To give you an idea, here's a map of every single Black Ops 4 dedicated server. They're all over the world. The game could put you on any one of these servers. For example, let's say you live on the west coast of the US. Instead of being placed in one of these two servers for the best connection, you will often be placed in one of these servers on the east coast. The connection difference is massive. And it's the same for everyone, no matter where you live. There is no consistency. And if you're going for that victory or looking to rack up those killstreaks, a consistently great connection is what you need. But there is a solution to all your lag problems. Doomer OS, a router operating system designed from the ground up by gamers to fix your lag. One big feature of Doomer OS is... Jeg har ikke peiling. Vi får prøve å skrive seg til denne. I can, but I'm gonna... Noen ganger er jeg ok, noen ganger er jeg ikke. Jeg får bare... Ja. Søker vi? Vel, vi er på Wait Match, skriver jeg. Jeg vet ikke om vi går på New Friends på Twitch. Hæ? Jeg sa
satt og så på video, så gikk meg ikke. Du kan buffre. Er det brukbart? Kanskje. Så du vet det. Du kan buffre slide. Hva er det første? Jeg tror ikke folk liker hvor fast det skal være. Kom igjen. Karakterer er litt så kjapt, altså. Det er noe musikk. Når de spiller musikk. Someone should take these supplies. Du eller sånn? Hei. Hva er det som kom en promenade sånn? Blackout. Ok, bare hørte det sånn. Factory, okay? Mission clock is running. Go, go, go! Jo da. Easy. Det er på hvor langt man kjenner potential collapse detected. Advise relocation to indicated safe zone. Ja, det kan være derfor jeg har det på. Jeg trodde jeg skulle begynne å se. Incoming missile. What? It's just you and me. Fight for the win. What? Did du? Because you come back to me. Let me see. Hvordan kan du se dit så fort? Jeg har jo avsett noen min peile. Ikke noe mening. Hvordan tok du dem? Jeg har skjøtt det bak. Den var litt kjappe. Jeg skjønner ikke, kanskje du kan kjøpe DLC som du spawner på bakken? Her kan du det? Nei. Sniperscope? Jeg skal spørre hva... Hvordan kommer gamesetene for?
Nej. Ja. Rep, circle collapse imminent. Get to safety. Supply drop inbound. Jim. Hmm? Kanske blir det? Den hard focus on a snack. Vart dem? Maybe I was the problem all along. Oj, jag får lika med. Vill du spela Fortnite? Mm? Ska jag spela Fortnite? Det stämmer. In war, truth is the first casualty. Unnskyld meg. Hva betyr det? Så fort et. Du bestemmer. Du bestemmer. Can I get a wish? Ja, så är det. Live alone. I want to be alone. Jag slår av spelet.